Hei! Nå skal vi vise dere hvordan du kan bruke hele gresskaret til Halloween. Du kan ikke gå glipp av gresskarsuppe på Halloween. For meg er det høydepunktet. Når oljen blir varm, så heller du opp i løken. Og chili. Og hvitløk. Dette her skal bruses og bli litt grann brunt, men det er veldig viktig at det ikke blir svidd. For da vil det smake brent. Nå har grønnsakene blitt gyllene. Og vi putter opp i sellerirot og gulrot og gresskaret. Sånn. Samt litt vann. Dette skal da godgjøre seg litt. For å få litt ekstra smak, så kan du tilsette litt grovkvernet pepper. Det er sånn det skal gjøres. Oi, nå koker det her. Da kan vi helle opp i pepperet. Det er viktig å ikke ta alt for mye, så vi starter forsiktig. For at smaken skal bli perfekt, så putter du opp i 2 grønnsaksballonger. En. Så da har vi 2 her. Dette er viktig at du blander godt. Oppi her. Da har denne stått og godgjort seg i 15 minutter. Så jeg slår av varmen. Og begynner å mikse. Som alt er mikset godt sammen, tilsetter jeg 1 dl melk og 1,5 dl lett creme fraiche. Det er veldig viktig at du smakstester før servering. Hvis ikke kan du risikere at suppen blir smakløs, og det vil vi ikke. Vet du hva? Dette tror jeg gjestene vil elske.